Velkommen til lensmannsgarden på Orrestad. Nå er vi i en veldig spennende bygning, midt i hjertet av Helleland. Bygget her er vår lensmannshus og ble bygd i 1839. Og nå skal vi inn og se på kanskje det mest spennende rommet som er i hele huset. Det er det gamle fengselet. Døra her kan vi jo legge merke til at døra her har nøkkelhål og nøkkel på baksida, men ikke noe nøkkelhål på framsida. For å kunne forhindre at tjuvene stjal nøkkelen og kunne komme seg ut. Og i tillegg så ser vi at det er låsemekanisme, så du kunne ha en bøyle over, sånn at det var ekstra sikring. Vi må legge merke til dekorasjonene som er på veggene. Vi kan se her at fanger som sitter her, har risset inn med en tollekniv. Kanskje drømmen om frihet på havet. Vi har navnetrekk og årstall. Her er jo da rommet møblert med en del ting som har vært her på gården fra gammel tid. Jeg liker jo å tro at de fangene som har sittet her, har kanskje akkurat sittet med dette klaffebordet som vi står med her. På Statsarkivet i Stavanger så finnes ennå protokollen over lensmannsgården på Orrestad. Og der kan vi lese ut av protokollen at en del av fangene som satt her var lokale. Det var folk som var tatt for småstjeling, og det var fattige kår, og mange hadde nok lite å leve av, og derfor så måtte de på en måte stjele litt til livets opphold. Og da ble de ofte dømt til en eller to dager på vann og brød på lensmannsgården på Orrestad. Og videre skulle de kanskje da fraktes til tukthuset enten i Stavanger eller i Kristiansand. Men den typen lensmann som vi kjenner nå i dag, finner vi jo utgangspunktet på 1700- og 1800-tallet. På 1700-tallet så begynner de å opprette at det skal være stillinger lensmenn i de fleste bygdene. Og på 1830 så bevilger regjeringen mye mer penger sånn at lensmennene skulle få bedre råd. Og i den forbindelse så kan man anta at det var derfor dette huset kanskje lot seg oppføre. I 1839 sto det ferdig. Når vi nå er her på lensmannsgården, så er det jo mange som har hørt ordet lensmannsgård. Det blir jo ofte brukt fordi at lensmannen kanskje en periode åtte gården eller brukte gården. Og derfor så har vi fått den der betegnelsen som lensmannsgård. Lensmann går jo langt tilbake i tid. I Rogaland så har vi antagelig hatt lensmann allerede på begynnelsen av 1200-tallet under kong Sverre. Det er jo en historie om en Aksel Fant som satt her akkurat i denne cella. Han var tatt for å ha stjålet litt rundt på gårdene. Men historien forteller at han en natt klarte å rive løs håndjernet som var festet i veggen, og firte seg ned fra vinduet her i cella, lydløst, og klarte å rømme, kom ned til Terlandskloppet, hvor han da klarte å hogge i stykker av håndjernet med en stein og la på rømmen. Men han ble senere igjen fanget, satt i arresten og dømt til pisking. Så vi kan egentlig si at veggene her formelig taler direkte fra fortiden. Både det som står skrevet på veggene, men også hele atmosfæren. Og vi kan jo også alle legge merke til at vi hører av og til når vi er her lyder fra loftet. For de sier at kanskje Aksel Fant fremdeles er igjen her.